har bett några spanare komma och titta in i framtiden. Och först utav dem och de personliga reflektioner som de kommer leverera är Riksantikvarien i Norge, vårt grannland Dag Myklebust, som vi hälsar hjärtligt välkommen upp på scenen. Och då undrar jag, Dag, om du vill ha ett bord. Jag vill gärna ha ett. Du vill gärna ha ett bord. Då rensar vi vårt lilla bord här vid sidan och ställer fram det i mitten till dig. Det är lite hullabaloo här, men det ska vi klara utav. Så. Och varsågod, scenen är helt enkelt din. Först må jag säga att jag är djupt rört över förfremmelsen till riksantikvarie. Jaså? Det är jag inte, men jag arbetar hos riksantikvaren i Norge. Då hade jag fått lite överdriven information där, men jag hoppas att det inte gjorde ont. Jag är ju, med undantag av det digitala inslag igår, detta mötes flerkulturella alibi. Fordi jeg skal holde min presentasjon på ett av de 149 fremmedspråk som snakkes i denne byen, nemlig norsk. I mitt hjem i Oslo så bor jeg sammen med en meget streng hustru. Hun har god kunnskap om Norden, som tidligere avdelingssjef for kultur i Nordisk ministerråd. Og mens hun bodde i København, så hade hun sin tannlege i denne byen. Men jeg fikk en formaning av henne før jeg dro hit. Hun sa, Dag, uansett hva du har tenkt å si i din presentasjon, så må du ikke åpne med ordene «kjære Ørebroare». Du er riktig nok ved Øresund, og der har du en jättestor bro, men du er ikke i Ørebro. Men nå har jeg under dette møtet fått støtte fra krefter som er mektigere enn min hustru. Nemlig fra den svenske forsvarsmakten, som er representert på dette møtet ved major Ola Nilsson, og også av ledelsen i Riksantikvarets embetets samhällsavdelning, til å begynne nettopp slik. Kjære Ørebroare. Og egentlig så spiller det kanskje ikke så stor rolle om vi er i København, eller Malmö, Ørebro, Arboga eller Oslo. Fordi vi lever i dag uansett i flerkulturelle samfunn, som jo da er et sterkt anliggende for dette møtet. Og jeg vil takke Riksantikvarieembetet for denne muligheten til å snakke om vern av kulturminner, i sammenheng med de virkelig store samfunnsspørsmål som demokrati, menneskerettigheter, toleranse og vår klodes fremtidige eksistens. Og jeg skjemter ikke, det er faktisk det som er mitt tema i dag. Og for å forklare dette så må jeg beskrive en reise jeg i de siste årene har gjort i det europeiske geopolitiske landskap. Jeg fikk tidlig på 1900-tallet i oppdrag og representere Norge i Europarådets kulturminnekomité. Vi hadde et veldig godt nordisk samarbeid i denne komiteen. I en periode var også den nettopp nygrillede riksantikvarie Lars med, da som representant for det svenske kulturdepartementet. Det var en spennende tid, fordi etter murens fall i 1989 så strømmet postkommunistiske land til for å bli nye medlemmer av Europarådet. Det eneste de trengte å gjøre var å slutte å torturere mennesker og avskaffe dødsstraff, og ellers bare late som de trodde på Europarådets tre grunnprinsipper, nemlig pluralistisk demokrati, menneskerettigheter og rettsstatens prinsipper. For det å få medlemskap i Europarådet ble plutselig selve demokratisertifiseringen for disse landene. Et skritt på veien mot å bli medlemsland i den smalere, men selvfølgelig mer attraktive europeiske union.
Vi møtte også i denne komiteen representanter for land som vi tidligere ikke hadde så veldig mye kontakt med. Men de kom med stor vilje til å lære av disse vesteuropeiske land, som de kanskje nok hadde nok så utopiske bilder av. Men de hadde med seg som bagasje sin egen forståelsesramme for virkeligheten. For meg så kom den store åpenbaringen da jeg under en pause i et komitémøte ble stilt et spørsmål av en delegat fra et av disse som vi da kalte nye medlemsland. Jeg må faktisk si at jeg ikke husker hvilket. Men spørsmålet jeg fikk var: Dag, hvilken instans må man i Norge søke om å få lov til å lage en frivillig organisasjon? Og der og da så forsto jeg plutselig at dette demokratiet som vi i de nordiske land så varmt bekjenner oss til og tar som en selvfølge, er så sementert som prinsipp hos oss, fordi vi ikke bare har det i våre nasjonalforsamlinger, men i hverdagen omkring oss. Vi møter det selvsagt i kommunestyrelser, men også i borettslag, i musikkforeningen, der kanskje våre barn er medlemmer, i idrettslagene. Alle disse er styrt av demokratiske prinsipper. Og det gjelder også de foreninger som oppstår når mennesker engasjerer seg i vern av de kulturminner de synes det er viktig å ta vare på. Vårt sivile samfunn tar demokratiet som selvsagt ut fra vår daglige erfaring. Og slik var det ikke i mange av de land som sluttet seg til det mest paneuropeiske av våre overstatlige organisasjoner. Selv om jeg selvsagt representerte Norge i Europarådet som norsk statstjenestemann, hadde jeg også min bakgrunn i et sterkt engasjement i den norske kulturminneforeningen, Foreningen til norske fortidsminnesmerkers bevaring, som ble stiftet i 1844. Og det ga meg et klart blikk på det sivile samfunnets rolle. Og for meg så ble dette et ledemotiv i mitt arbeid i Europarådets kulturarvkomité. Vi arrangerte eksempelvis i Oslo i 2000 en stor konferanse om de frivillige organisasjonenes rolle i kulturminnevernet. Med det egentlig urealistiske håp å kunne stimulere til at det ble dannet frivillige, demokratisk styrte organisasjoner som skapte både et bedre vern for kulturarven, men som samtidig kunne være læringsarenaer for demokratisk praksis. Og konklusjonene efter denne konferansen resulterte året efter i at et kulturministermøte i Europarådet, arrangert i Porto Roche i Slovenia, vedtok en deklarasjon som i realiteten beskriver generelle prinsipper for frivillige demokratiske organisasjoner, men da i den sammenheng rettet mot kulturminnevernet. Og det aller viktigste poenget her er at det slår fast frivillige organisasjoners rett til å fremme en konstruktiv kritikk av offentlige myndigheters politikk uten å bli utsatt for sanksjoner. Et enda viktigere resultat av denne konferansen var at Kulturarvkomiteen fikk i oppdrag å utarbeide et utkast til en konvensjon om kulturminnenes rolle i samfunnet. Og jeg fikk det privilegium å få være med på dette arbeidet. Og i 2005, på et nytt ministermøte, denne gangen angivelig i Faro i Portugal, kunne man åpne rammekonvensjonen om kulturminnenes rolle i samfunnet for undertegning. Altså Faro-konvensjonen. Dette ble den fjerde i rekken av Europarådets konvensjoner som berører kulturminner. De andre er Granada-konvensjonen om bygningsarven fra 1985, Valletta-konvensjonen om den arkeologiske kulturarven fra 1991, eller 1992, og den europeiske landskapskonvensjonen fra 2000. Disse tre konvensjonene dreier seg primært om prinsipper for hvordan man skal behandle de objektene som konvensjonene omfatter. Men det paradigmeskiftet som ligger i Faro-konvensjonen er at man flytter fokus bort fra objektene og over til de menneskene som man tar vare på objektene for.
Alt kulturminnevern må være godt for noen, dersom det skal ha en legitimitet. Og disse noen, det jo alle oss som utgjør det sivile samfunnet. Farekonvensjonen trådte i kraft 1. juli 2011, og i dag ratifisert av 13 land. Ytterligere 7 har undertegnet konvensjonen. De aller fleste av disse det vi tidligere kalte østeuropeiske land. Det faktisk bare 3 vesteuropeiske land som har ratifisert. Da jeg på internett for første gang fikk se Riksantikvarieembetets tema for sitt tradisjonelle høstmøte i år, kulturarvet og det sivile samhället, så tenkte jeg, ja, nå har Sverige besluttet seg for å ratifisere Farekonvensjonen, og man skal holde et stort møte for å finne ut hvordan man kan implementere den. Etter hvert så har jeg skjønt at det ikke var helt slik. Men på embetets hjemmeside så finner man da en beskrivelse av Farekonvensjonen, som helt utmerket formulert. Der står det: Farekonvensjonens tilkomsthistoria kan føres tilbake til Europas forendrede politiske karta efter murens fall 1989, og til de krig og konflikter som ble satt opp efter det kommunistiske systemets kollaps i det forne Østeuropa. Farekonvensjonens mål at motverka denne typ av konflikter, som inte sällan bottnar i idéer om ofrånkomliga kulturelle skillnader mellan människor, samt att främja betydelsen av kulturarv i arbete för fred och demokrati. Konventionen betonar även kulturarvets betydelse för att främja såväl en socialt som ekonomisk hållbar utveckling. Hur kan Sverige förhålla sig till Farekonventionen? Och vilken relevans har den utifrån svensk horisont? På vilka sätt utmanar den traditionella sätt att betrakta och förhålla sig till kultur och kulturarv? Det framgår också att Riksantikvarieämbetet har fått ett regeringsuppdrag om att utreda konsekvenserna av en eventuell anslutning till konventionen, men også å bedømme hvilke eventuelle forfatningsendringer som krävs ved ratifisering. Nå tror jeg rett og slett at en slik ratifikasjon ikke trenger noen forfatningsendringer i det hele tatt, fordi denne konvensjonen formulert veldig stor grad ut fra hva som vi holder for prinsipper i Norden, og som allerede eksisterer i vår lovgivning. Jeg vil kanskje si det så langt som at Sverige trenger ikke i seg selv Farekonvensjonen. Men en av grunnene til at denne konvensjonen ble vedtatt, var til tross for ganske stor motstand, særlig fra en del store vesteuropeiske land, det var at de tidligere østeuropeiske land, de ropte høyt og tydelig, vi trenger denne konvensjonen. Bare tenk på situasjonen i et land som Georgia, som jeg har arbeidet en del med den russiske okkupasjonen av Abkhazia og Sør-Ossetia. Derfor så betrakter jeg det som en solidaritetshandling å ratifisere også for vesteuropeiske land Farekonvensjonen. Fordi at konvensjonen står jo sterkere jo flere land som ratifiserer den, og da kan de som virkelig har behov for den vise til at dette noe som har en bred europeisk oppslutning. Et viktig begrep i Farekonvensjonen det heritage community. Det har vi på norsk oversatt til kulturarvfellesskap, og jeg tror det et veldig godt begrep. Et kulturarvfellesskap det kan bestå av mange ulike typer grupper mennesker. Det kan selvfølgelig være religiøse grupper. Det kan være klubber for veteranbileiere. Det kan være Svenska hembygdsrørelsen. Og her kan man lage lister så langt som helst. Men forutsetningen jo at disse kan fremme en legitim interesse for det som de oppfatter som sin kulturarv. På 1980-tallet
så skrev den store svenske kulturminnepoet Bengt O.H. Johansson følgende tekst. Det er en nationell angelägenhet att skydda och vårda vårt kulturmiljö. Ansvaret för detta delas av alla. Såväl enskilda som myndigheter ska se till att skador på kulturmiljön så vitt möjligt undviks eller begränsas. Det är säkert många av er som känner igen detta lilla stycke poesi i som paragraf 1 i den svenska kulturminneslagen. Och denna paragrafen den föregriper ett viktigt princip i Farekonventionen, nämligen att man också har ett ansvar för de andres kulturarv. För land för exempel som Polen, hvis riksantikvar en gång utbröt på ett möte, vad ska man göra när alla kulturminnen vi har är ockupanternas kulturminnen? Och nu ska jag inte jag bruka tid på att gå detaljerat in i texten i Farekonventionen, för den kan du enkelt finna och googla Farekonventionen och där kommer du rätt in på Europarådets hemsidor, där du både finner texten, en förklarande rapport och en lista över vem som har ratificerat den. Dessutom så så ska jag säga ett par ord om det att se framöver. För det är lätt att se idag att gränsen för vad vi kan förvänta att statliga myndigheter får av resurser till disposition för att driva värn av kulturarven närmar sig väldigt klart. Detta är inte bara ett spörsmål om politisk vilja, men också om evne. Och selv om det igen skulle komma stor växtkraft i våra ekonomier, så säger den demografiska utvecklingen oss att vi blir fler äldre. Dessa äldre har stora omsorgsförväntningar, men samtidigt blir det färre människor till att betala räkningen för detta. Det som eventuellt fortsatt kan vara en växtsektor, det är ju civilsamfundets engagemang i kulturminnevärn. Och jag har på detta möte lärt att för exempel den svenska hembygdsrörelsen de får 15 nya hembygdslag som medlemmar vart år. Så detta är något som vi måste vara väldigt bevisst att är en primär utvecklingsarena. Farekonventionen som jag säger inte är nödvändig för Sverige. Den är likväl egentligen ett ideologiskt dokument som jag menar kan med fördel brukas också när vi ska vidareutveckla kulturminnevärden i våra land. Baserat på denna föreställningen om de olika kulturarvsfällskap som kan ha olika förtolkningar faktiskt av de samma kulturminnena, men att det är ett fälles övergripande ansvar för denna verksamheten. Jag vill avsluta med att peka på en viktig forskel på organiseringen av kulturminnevärnet i Norge och Sverige. För i Norge ligger kulturminnevärnet under miljövärndepartementet. Och detta är något som vi stadig har diskussioner om och många menar att det borde varit också i Norge under kulturdepartementet, men vi hos Riksantikvaren klamrar oss till miljövärndepartementet. Rätt och slett för att vi i Norge har haft en politik som säger att miljövärnet ska vara sektorövergripande. Alla norska departementer må redogöra i sina budgetsöknader för vad de har gjort för miljö, och det omfattar också kulturarv, miljö. Och vi står ju överför stora miljöutfordringar i världen. Och en del av de problem som ska lösas, de kräver av oss att vi på individbasis gör förpliktande valg och ger avkall på ting som vi kanske uppfattar som välfärdsgoder. Men ska vi klara att motivera människor till att göra detta, så måste de føle en förpliktelse över framtiden. De måste med andra ord se sig själv som
ledd i en kontinuitet. Og hvem det som kan gi dem denne forståelsen av seg selv som ledd i en kontinuitet? Jo, det nettopp de som driver med historie, driver med vern av kulturminner. Og derfor så vi faktisk helt nødvendige for å kunne redde verden. Takk for oppmerksomheten. Tack så mycket för det. Du har ju förstått också att publiken är väldigt aktiv här och ställer frågor. Det kom en till dig här med en gång. Första paragrafen i kulturminneslagen föreslås nu ändras. Formuleringen om allas gemensamma ansvar för kulturmiljön har strukits. Hur ser du på det? Ja, det är ett stort tillbakaskritt. Mm. Och må bekämpas. Må bekämpas, ja, just det. När vi pratade inför det här lite grann så talade vi lite grann om det ansvarsfulla miljötänkandet, sättet att välja i kulturarv utifrån värderingar, att flytta fokus från föremål till människor. Kommer man att välja bort sånt som har framstått som viktigt förr med det här synsättet? Nej, det gör man inte, men man blir kanske mer bevisst vad slags ansvarsnivå de forskjellige enkelte verneoppgavene kan ligge på. I Norge har vi for eksempel en forestilling om at det store flertall av kulturminner de må vernes lokalt i kommunene med bruk av bygningslov og planleggingsverktøy, mens statens ansvar ikke kan ekspanderes noe særlig i forhold til det i dag. I tillegg til dette så kommer jo alt det som ikke har formelt vern, men som likevel har en stor verdi for lokalsamfunn og disse kulturarvgruppene som jeg snakket om. Du talade om Faro-konventionen och du citerade ur våra statuter här, eller ur Riksantikvarieämbetets skrivningar här, att det kanske inte behövs i Sverige. Men vore det inte en väldigt viktig signal om Sverige också anslöt sig till de länder som ratificerade? Jo, i högsta grad. Ja. Det försökte jag ge uttryck för, att det är en viktig solidaritetshandling som ett moderna demokratiskt samfund bör føle sig förpliktet till. Forløpig så det bare Norge, Luxemburg og Portugal av vesteuropeiske land som har ratifisert. Og det synes jeg egentlig er en skam. Ja, da undrer man, hva er problemet egentlig? Altså, hvorfor er det så få som er? Problemet er at det er mange land som hvor kulturminnemyndighetene trenger en sånn konvensjon for å argumentere for hvordan kulturminnevernet i et moderne, sivilisert, demokratisk samfunn skal være. Så, arbeidet i kulturarvkomiteen i Europarådet, det fant sted i perspektiv i veldig stor grad av krigen på Balkan. Hvis jeg hadde brukt en PowerPoint-presentasjon, så hadde jeg vist en moské, en minaret som ligger i grus. Og Sverige har jo organisasjonen Kulturarv uten grenser, som har engasjert seg veldig mye på Balkan. Og jeg synes det illustrerer de europeiske vanskelighetene som vi skal være solidariske i å finne en løsning på. Mm. Jeg forstår behovet verkligen, ja. Altså, av det hele, men hva jeg ikke forstår er hvorfor finnes det et motstånd eller et ointresse fra de her ulike nasjonene for å ratifisere? Det finnes litt varierende årsaker. Altså, Storbritannia har vært veldig avventende, til tross for at det har vært britter som har vært veldig viktige i arbeidet med å få frem konvensjonsteksten. Men de betrakter sine minoritetsproblemer, for eksempel i London med 110 anerkjente minoriteter, som stort at de rygger tilbake for å ta tak i det. Tyskland, de har et helt annet problem, fordi det er en forbundsstat hvor kulturminnevernet ligger på det enkelte lands ansvarsområde. Og de klarer å glemme hvert eneste år at det egentlig er en forbundsstat, slik at de synes det er byråkratisk for komplisert å få til en ratifikasjon. Danmark var motstandere, rett og slett fordi at de i mange år nå har hatt direkte fremmedfintlige regjeringer. Så motstandene har ulike årsaker, ja, i de ulike landene. Ja. Takk så mye for et interessant foredrag, og for at du kom hit og holdt det for oss.